Da er vi I gang. Vi har nå lagt ut med våre to Skagerrak 660 på vei ut mot det åpne havet. Som du ser ut I dag så har vi fint vær, men det meldt 10-12 meter I sekundet ute på havet. Så vi kommer nok til å få litt rette forhold I dag. Vi har pakket det nødvendige av utstyr, særlig sykkelutstyr, hvor vi har sørget for å få med oss det vi trenger I tilfellet nødsituasjon. Vi har gått gjennom lyset ganske grunnig nå her til morgenen I dag, så nå føler vi oss sikker på vei. Til å begynne med kommer vi til å gå litt til vest, litt langs norskkysten til å begynne med, før vi skjærer direkte over mot Skagen, hvor vi regner å ankomme I kveld. Og da I morgen går vi på turen videre til båtenesten I Århus.